Velkommen til Casa Nordstrand, som jeg kaller det. Nå er det altså tid for gløgg og pepperkaker. Og da har vi tenkt å lage en gløgg som bare smaker helt fantastisk. Og samtidig får folk til å skravle. Ja! Og jeg bidrar med gode byggeklosser. Så da kan vi bare sette i gang da. Og da starter vi altså med en kjempegod eplejus, som ikke er varmebehandlet i det hele tatt. Så vi skal ikke varme opp gløggen heller nå, særlig annet enn til drikkeklar, for da ødelegger vi jo alle antioxidantene, sant, som er velbevart her. Sånn. Og så, du kan bruke et sånt lite termometer da. Er det sånn som man bruker på steik? På steika si? Ja, på steika. Ja, du skal ikke bruke den i rumpa. Det er ikke litt, sånn febermaler. Litt spis. Dette betyr at jeg alltid har ødelagt alle oksidantene. Ja, det kan hende. Men ikke fra meg i dag. Er det en merkedag? Ikke sant. Og her er det også litt oksidanter. Vi skal jo ikke ha sukker. Vi skal ha kokosblomsukker, så du kan ha oppi det. Hvorfor er det greit at vi spiser det sukkeret her? Vi skal ikke ha for mye av noe sukker. Ja. Men det sukkeret her, det har lavere glykemisk indeks. Så det betyr at det ikke forstyrrer blodsukkeret like mye. Du får ikke like høye blodsukkertopper. Og så har det med seg de mineralene, vitaminene og antioxidantene som cellene dine trenger for å forbrenne søtsmaken til energi. Og så er det med til og med det gode fiber her til tarmflora. Nei! Ja. Herregud, dette er helt fantastisk. Og det skal to teskjer, sånn litt toppe. Ja. To. Og så en teskje kanel. Sånn, ja. Så skal vi ha en kanelstang oppi her også? Ja. Jeg vil bare se. Jeg har sprita hendene mine. Ja, det har du. Nå er det 42 grader. Fint innenfor. Vi varmer opp forsiktig her nå, sånn at vi kommer opp til 50. Og har du ikke kanelstang, så går det også fint å bare bruke kanelen, da. Sant? Altså, hvis du vil lage en gløgg og ikke har... Men kanelen er så vakker. Ja, det er jo det. Det er jo fint hvis du skal lage en... Lukter godt. Ja, en kjele. Så med gløgg, så er det jo litt kult at det flyter kanelstang oppi. Ja. Det lukter veldig godt. Jeg har sett at folk har det oppe i senga også, fordi de mener at det er beroligende. Ja. Det demper i hvert fall blodsukkeret, kanel. Gjør det? Ja, det bedrer insulinproduksjon. Så det er veldig bra greie. Men bare hvis man bruker den økologiske. Eller? Ja, vi sier det sånn. Skal vi se? Nå er vi her. Nå tar vi den av her. Og da ser du at det har ikke begynt å røke inn da, sånn at når det ryker så er det alt for varmt. Sånn, da skal vi opp i kirsebærjus. Hva er dette her for egentlig? Ja, det er bare sur kirsebær. Konsentrert saft av sur kirsebær. Det er ikke noe sukker eller noe oppi. Bra for huden, bra for musklene, rik på vitamin C, rik på... Rik på kalium, vet du, kalium. Har du for lite kalium, så stiger blodtrykket. Så det er bra å få i seg kaliumrike grønnsaker, kaliumrike bær. Da får du et sunnere blodtrykk. Herregud, sånn. Hva du kan! Ja. Herregud, det er helt sykt! Du kan du så mye opp i det hodet ditt! Men du, nå skal vi jo toppe det her med en fantastisk ingrediens som du har tatt med deg. Ja! Så du vet, gode tarmbakterier, de er veldig glad i fermentert. Og fermentert blir også ødelagt på 50 grader. Så hvis vi skal, hvis vi skal ha med oss de gode stoffene fra... Skravlevin din. Ja, jeg har tenkt mer at jeg kan ikke la det koke, for da forsvinner alkoholen. Ja, og det er det. Dette her putter jeg jo oppi for å få gjestene til å bli litt morsommere. Ja, det gjør det. Ja. Til å skravle litt. Jeg lurer på om det blir passende. Det er litt smak og behag, da. Hvor mye gløgg og hvor mye vin du skal ha. Men jeg ser for meg da, at halvt om halvt fungerer for de aller fleste. Mhm. Så hvis vi tar 1 dl gløgg... Vent til hun der tante som er så kjedelig, så burde hun kanskje få... Altså. Ja. Da har vi altså to fantastiske, deilige gløggglass her. Kan jeg bare si en ting som jeg synes er veldig deilig? Ja. At vanligvis når jeg drikker gløgg, så har jeg litt dårlig samvittighet. For jeg tenker sånn, dette er ikke så bra for kroppen min. Og nå... Så er det liksom som å drikke medisin. Det er helt fantastisk. Ja, det vet du. Det er som om man vet at hele kroppen blir bare sånn lykkelig. Ja, det er derfor jeg kaller det ren nytelse. Skål. Og god jul. Merry, merry, happy, merry Christmas. Skål. Det var den god? Ja, kjempegodt. Det er jo bedre enn sånn vanlig gløgg, ja. Du og meg sammen, altså.